sammen og hjertelig velkommen til Mikkel Ann. Mitt navn er Noravind, og i dag så vi tilbake på det magiske igjen, for i dag skal vi ta og gjøre noe utrolig spennende. Det skal vi for så vidt gjøre i absolutt alle videoer også. Men jeg har startet å bygge bitte denne her off-cam, som dere sikkert kan se. Jeg visste jo dere her til dere i forrige video også. Men jeg tenker at vi skal ta og lage øynene etter på hvordan vi trenger dem, rett og slett. Så det her er da hovedøya. Her har jeg alle tingene mine under her. Her er også en liten seng og hele pakka, som det da som har satt opp. Det blir kalt hovedøya, for at dette er den jeg har skjønt å så si hva mest på. Men det her så skal jeg ta og gjøre om til en farmøy. For å si det sånn, jeg kommer til å legge opp en farm her. På den øya der så er det en træfarm. Den er veldig stått over, den tror jeg er så sin snart ferdig. Og den øya der skal jeg da bruke til mat, som sagt, som vete. Og det er greien der. Men jeg skal bare ta kjapt og sjekke på hvordan det går egentlig med træfarmen, siden jeg blir jo aldri 100% ferdig med igjen. Og ja, sånn det skal skje, det har i alle fall kommet en god del trær. Det er jeg kjempehappy for at det har. Men vi skal ta og fortsette på den farmen her. Nå mangler jeg også litt annet mat. Nå lurer jeg på om jeg har det, faktisk, før jeg tar og fortsetter. Jeg skal også ta og fjerne den her og bare sette den her trappa andre veien, rett og slett. Jeg lurer på også om jeg skal ta og starte med å bygge sånn som det her ut hit. Så skal jeg ta og bygge en samme bru sånn som det der, bort dit. Men det er ikke så veldig stort. Hvis jeg tar og skru på RenderSense til far akkurat nå, så kommer det ikke til å skje mange flere øyne enn det det egentlig er når det er på normal. Her ser vi for eksempel her en diamant for eksempel. Her er gull, det er masse stilige. Du ser da så utrolig masse dere har på far. Så jeg kan egentlig ta og begynne å ha på far egentlig, siden det bare er void. Og det er liksom ikke, jeg trenger egentlig ikke ha på normal. Men jeg ser så mye vi har på far egentlig. Jeg har orket å prøve å skru noe på det lengre, men jeg vet at det er masse nye spennende øyer borte her. Ok, men da tar vi ut her, og så kommer vi oss ned. Skal ta og sjekke om det er mat. Her er 4 epler. Ja, vi har noen stor trap farm, så jeg tror ikke det skal være så mye så stort problem egentlig. For det er noen som ikke helt spør eller lurer på hvorfor, hva som skjer egentlig med facecammet. Og det er for at nå bruker jeg mitt Logitech C920 webcam. Jeg orker ikke lenger det der styret. Men jeg har satt opp det her DSLR-kameraet mitt, eller spiller-kameraet mitt. Det her er det Canon 700D som jeg har begynt å filme nå i snart, ja, 1,5 år kanskje. Det blir bare alt for mye styr, og nå gjør det i alle fall litt enklere for meg med å recorde videoer. Ok, men den er super sweet. Jeg tenker bare jeg skal ta og kjøre på og designe den sånn som jeg ønsker og vil ha den her fantastiske fine farmen. Dette er sånn at det blir den stilen som jeg ønsker å kjøre den i. Og det er rett og slett at jeg har Oak Leaves her. Og så har jeg opp noen søyler her nå. Der har jeg 3 Oak Woods. De har jeg også stått der. For de markerer at dette er da inngangen, for å så si det sånn. Her går jo selvfølgelig litt skjevt egentlig ut. Denne må jeg i hvert fall muligens flytte, så jeg trenger også mer Oak Leaves også. Men det tar meg 3 sekunder å fikse opp på farmen der. Ta med bare den saksa som jeg ikke har akkurat nå. Og så tar jeg og kjører på med en eneste gang. Det er ikke noe vanskelig i det hele tatt. Skal se, sånn. Nå skal jeg bare ta og gjøre ferdig det som jeg skal ta og gjøre ferdig av dem her. Muligens, jeg ønsker sikkert å gjøre det samme som her, for jeg ønsker sikkert å lage en bru bort dit, sånn at jeg får liksom på en måte fordelt veien, sånn at det går en veien der til dem øyene, og en veien bort dit til dem øyene. Så det blir litt sånn forskjell da, for å si sånn. Så der, sånn, dit. Nå må jeg bare tenke litt annet for å ikke, 1, 2, 3, for å ikke meste her opp. For å si det sånn, der. Og så må jeg gjøre den her litt lengre. Får jeg denne blokken her, det gjør jeg heller ikke. Så datten er The Void, og mister den for alltid. Nei, mister den for alltid. Å, herregud, ok, dirt der. Og så har vi shears. Vi har også masse søvva som jeg tar og kollekter litt ull fra. Det gjør jeg bare egentlig i røde rappen når jeg får det 4 ull. Åh, der skjer det da, han går fram og tilbake, han. Han ble sikkert jævlig redd når han kom inn, men det var det fy flate gang han gjør her. Ok, men der, super sweet. Da får jeg 2 på den, og så setter jeg opp 1, 2, 3. Ok, det her vil vel så å si fungere mest sannsynlig. Ok, men da skal jeg også ta og gjøre noe som jeg synes er superartig, og det er nemlig å gå med saksa her opp til træfarmen. Dette er noe jeg elsker å gjøre, så å si jeg digger det. For at det går så ekstremt fort. Skal bare ta og skru ned volumen litt her, så jeg ikke får så syk feedback. For at dette går fort, altså. Det er som å ha FSD 5 liksom med beacon.
Se her. Jeg bare, ta bare saksa, bare shredda absolutt alt sammen. Nå må ikke jeg ta alt masse heller, for nå blir den her veldig, veldig fort ødelagt. Så det vil jeg egentlig ikke at den skal bli. Jeg har vel nesten to steks her nå, en og en halv. Jeg kan ta en og en halv da. Det kan jeg ta og gjøre. Så det er fort frem til jeg ikke dettene selv, etter to. Ok, nydelig, da har vi en og en halv stek, og da skjer det her. Komisk. Jeg skal ta og lage mye mer større ting også, det kjente å bli kjempebra. Oi, se, der er det melon. Der, langt til det, der er det melon. Fordi du gjør der. Dit må vi sånn helt seriøst komme til. Og der spawner en squid nå. I alle dager. Det er så mange spennende og så mange kule øyer her at det er helt sykt. Men å spille på far tror jeg skal ta oss begynne å gjøre. Da skjer det ikke så utrolig mye mer også. Og det er jo mye mer artigere. Spør du meg. Jeg synes det er mye artigere når du ser andre igjen og ikke bare dem. Standard små igjen som er på starten her, som du kan se på normal. Ok, men der, da har jeg gjort ferdig den. Herlig, supert, mega bra. Jeg lurer på om jeg skal ta og flytte den her igjen fram egentlig. Det tror jeg kommer frem til en konklusjon er litt enklere. Så sier, oi, nei, ikke miste den der. Hvis jeg bare tar og gjør sånn som det her. Altså, de trenger jo ikke å være synkronisert dem her, for å si sånn. De trenger ikke å være akkurat på rett strak eller rett linje. Men det blir sånn som det er. Ja, det kommer til å kjennes kult ut, tror jeg i alle fall. Ja, det kommer nok det masse til å se kult ut. Så da bare tar jeg og fortsetter den her fence-gaten min, eller fensten her nå, som skal gå over hele her nå. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Åh, har jeg klart? Jeg hadde seriøst akkurat nok. Fy flate, hva er egentlig sjansen for det? Det er jo helt sykt at det er bare akkurat nok. Ok, nei, men det er jo kjempeartig. Her blir det også selvfølgelig en bitteliten vei. Muligheten skal ta, og kanskje jeg skal ta og sette opp en liten... liten vei ned til basen min her. Eller en annen plass. Her kan jeg i alle fall begynne å tette igjen nå, for det her hullet trenger ikke det. Det er egentlig bare for å få ned gress til den andre plassen. Kanskje jeg skal ta og lage en vei denne her? Nei, det blir litt hate egentlig. Skal vi se, da må jeg ta sånn viskejumps og hoppe ned hvis jeg skal ta og gjøre det. Må jeg vel bli da, for å si det sånn. Men jeg prøver i alle fall å ta fram cobblestone-stelsen min. Litt cobblestone, og så prøver jeg å lage en liten vei ned. Så skal jeg se litt annet på hvordan jeg har gjort det her, for her hadde jeg jo selvfølgelig en dørt her. Da må jeg jo muligens ha det her også, og så er det egentlig bare blokka ned. Så det er ikke så veldig mye sånn hokus pokus akkurat på den siden der. Bare at jeg tar og kjører en, hvordan skal jeg kjøre den? Kjører en sånn, tenker jeg. Nei, jo. Vet du hva jeg gjør? Jeg tar og bruker blocks først da, tror jeg. Jeg tror jeg starter relativt greit sånn her. Det tror jeg har en veldig, veldig god start. Her har vi en super god start, så da kommer jeg rett i basen nå. Supert, og så bytter jeg ut på denne blokken der med stairs, sånn gjør jeg. Veldig, veldig enkelt og greit egentlig. Slipper på å tenke så utrolig masse på det. Nå bytter jeg bare ting ut. Sånn som det her. Og der var det gjennomført, da har jeg en bitteliten gang som jeg bare går ned hit, og så er jeg rett ned i basen min med en eneste gang. For å få det her til å se litt bedre ut, setter jeg på cobblestone her, og så har jeg noen strabs her som jeg skal bare ta og kjapt putte opp, eller bare kjapt putte inn. Så ser jeg litt bedre bak meg, så ikke ser jeg så utrolig flatt som jeg vanligvis bruker å gjøre når jeg lager trappa og sånn. Men da gleder jeg meg til å gjøre det kanskje det vanskeligste. Og det er å få alle skyrene inn hit. Å fy flate hvor jeg hater det. Nå mangler jeg dette fence-gate nå selvfølgelig. Oak fence-gate, jeg skal jo plassere dette her plassene nå. Eller de skal jo plassere de her skyrene nå. Det tenker jeg gjør på inngangen. Det der var helt feil plassert, Fredrik. Det var ikke i nærheten av viktig heller. De skal i hvert fall inn hit, og så må jeg kanskje sette opp en liten... Ja, her har jeg kua og søvva akkurat nå. Ok, herlig. Så da, kjære kua, nei, kjære søte søvva, dere får ikke lov til å være her lenger. Dere må ut herifra, dessverre. Dere får ikke lov lenger til å være her. Skal bare ta skjødd dere alle tre. Det er også en liten, sånn bitteliten søv her også. Men da må jeg begynne med jobben med å faktisk ta og sky de her søvvaene her opp, og det tror jeg kommer til å ta den lengste tida, når jeg ikke har engang
når jeg ikke har et høv, som har tatt sikkert meget lang tid. Men der har vi i hvert fall en søv inn i buret. Kjempebra. Nå får den i hvert fall nok gress og sånn da, så den kommer til å vekse, og det er jo kjempebra. Skal vi se, søv nummer to. Halla, vil du komme med meg, eller? Så når de her søvene ikke slår seg vrang, så blir jeg egentlig ganske happy. For bare gjør de her jobben her lett. Gjør de her søvene jobben lett for meg, så blir jeg veldig, veldig glad. Nå har jeg to søver inn. To av fire. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal få den lille babyungen, babysøven der, for han er sikkert ganske løpsk, han er ganske crazy. Du vil egentlig bare hoppe frem og tilbake i hele pakka, du. Kanskje det her er mora, så hvis jeg tar og fanger den her inne i det lille buret her, skal du si. Hvorfor kaller jeg egentlig et bur? Jeg mener egentlig plassen her. Der har allerede, så har han fått allerede. Og der altså, følger jeg der. Kjempebra. Da kan jeg ta og gjøre sånn her. Gå inn. Åh, så enkelt. Så kjekt. Så kjekt. Da kan jeg bare skjøde dem. Sånn, da var det ferdig. Hæ? Enklere, si. Enklere, egentlig. Fy flate, nå føler jeg litt sånn mestringsfølelse, skal du si, men det har jeg jo egentlig ingen grunn til å føle heller. Men det er jo super sweet. Så da må jeg ta og lage en liten trapp til dere, så nå kan enkelt og greit hver sin ku bare komme seg opp. Vil du bare hoppe opp dit, det vil du gjøre, og vil du bare hoppe opp igjen en gang til. Hoppe igjen til dette her, ja, nydelig kua, ok? Herlig, da har vi første ku som allerede blir med på eventyret, som skal bli med over her. Og du, fy flate, hvor redd er jeg for å ta med en ku over hit? Nei, jeg ser for samtidig datten i vår at det er helt syk hvor redd jeg er. Og den skal langt over til kua her, den skal langt. Åh, se det her, ass, det her er sånn, det blir sykt, altså, det blir sånn. Fy flate. Nå må du rett og slett bare bli med meg. Jeg tror egentlig at jeg kommer ikke til å dytte en kua her ut av Void, men jeg kommer heller til å dytte meg selv ut av Void. Og det som er litt mer skattet på, skje, det her er riskevisen, ass. Vil ikke du bare gå helt frivillig, da? Bare gå helt frivillig over på andre siden. Det her er som å spille bowling, nesten bare at bowlingkula er en jævla ku. Fy flate, ass. Han går inn selv! Det fortjener en velapplaus. Det fortjener en velfortjent applaus. Ikke velapplaus, eller hva jeg skal si. Det fortjener en velfortjent applaus. Gjør det, han gikk faktisk frivillig nå. Helt sykt, skal ikke ha dere lyst på å vete. Herlig, det skal dere få. Skal dere lage for like kids. Der da, to stykker. Åh, så herlig å se. Så herlig å se, altså. Samtidig så får jeg også XP, så det er sweet! Herlig, men da skal vi ta og gå på, eller bi oss på ku nummer 2. Skal vi ha jo fryktelig mange ku her, så jeg gidder ikke til å ta med en annen ku. Jeg tar med to kua, og så tar jeg altså drepressen. Ettersett, så brutalt må jeg være. Nå må du ku, du skal ta også for lov til å bli med meg. Jeg håper ikke du er en sånn skikkelig sånn vild, gal ku. Vet du, jeg glemte jo det, selvfølgelig. Jeg kan jo ta med vete. Følg med nå, følg med nå. Ok, halve kua. Kom med, der ja, nå kommer de. Nå kommer alle kuene, vet du, nå kommer de. Herlig. Nå er alle sammen som blir med, det glemte jeg at jeg kan gjøre det med vete, selvfølgelig. Fy flate, det glemte jeg. Der ja, nå er det bare for at det er litt etter meg. Follow the leader. Follow the leader. Se hvor mange kuene som kommer, se hvor mange kuene. Jeg glemte det her med vete, og så glemte det. Med en gang, men bare plutselig så kommer jeg på det. Jeg kan bruke vete til det her skiten her. Ok, det gjorde jobben min 10.000 ganger egentlig for meg. Nå måtte dytte egentlig alle sammen. Kom da, kom da, kua, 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 kom da, kom da, kom da, kom da, kom da, kom da. Nei, da tabba bare plutselig Minecraft ut i svarteste. Nå vet jeg ikke om muse meg en gang heller, da. Oi, ok, vi er tilbake der. Nå er kuaen tilbake, og dere skal få til å bli med inn. Skal vi se hvem av dere som vil være med inn. Der har vi en ku. Her med inn, to kua. Tre kua. Har vi en numero quattro? Har vi en siste ku? Ikke da, nei. Ok, da må vi i alle fall ta oss i dem her inn. Halla ku. Han har skjønt dette ut. Jeg kunne ikke. Han her kua der skjønte dette ut. Jeg vet ikke om den der kua skjønte dette ut i alle fall. Men den kua der ser ut som skjønte dette ut. Jeg får prøve å redde den. Jeg klarte å redde den. Det var sekunder før den skjønte å hoppe ut. Ha det. Men da er det bare å sky den kua her inn. Den første kua gikk jo inn frivillig, så det skulle den få en velfortjent applaus for. Den her går egentlig ikke frivillig inn. Jeg måtte skyve den. Du går ikke ut nå, nei. Du går ikke frivillig ut. Det gjør ikke du. Men da, i alle fall, har jeg samlet nok kua, jeg er sikker på. Dere kan ta pare. Ok, da har vi i alle fall nok med kua. Så at vi kan lage masse. Så da må jeg ta og rett og slett bare ta og drepe resten av kuaen. Beklager, maten som dere gir meg, den vil jeg ha. Nå fikk jeg altså en achievement som heter Cowty Purs, det er nydelig. Derfor, jeg kan vel ikke ta så løp så veldig mye heller. Du må ikke løpe i farmen min, brorsan! Du må ikke løpe i farmen min! Ikke ta løp i farmen min! Nei, dere ødelegger farmen min! Forbanne kua, altså!
Dette skal vi må ta og gi navn til kua faktisk, må vi ta og gjøre. Eller vi må ha en eller annen hund. En ulv kanskje, vi må ha en ulv som må gi et navn til den. Det kan være veldig smart. Så får han passe på prærieflokken, skulle du si. Da får han plass, da får han passe på kuaen og søvnene og absolutt alt som skal være med. Men her så er det obsidian. Det jeg skal ta og gjøre er å ødelegge en med en stone pickaxe. Så det kommer til å ta så jævlig lang tid. Men jeg skal ta og gjøre det. Så det kommer til å ta super lang tid. Men jeg skal bare ta og gjøre det. For jeg er så greia på. Jeg vet bare at jeg bare føler på meg at jeg er etter av ting her. Jeg vet ikke om jeg klarer å se det eller ikke. Men jeg prøver i alle fall. Jeg skal stå her og prøve å hugge den. For å si sånn. Jo, jeg ser at den kommer. Jeg skal prøve. Vi passer det. Hvis jeg bør egentlig ha en diamond pickaxe for å klare å ødelegge den her. Men det har jeg ikke. Nå husker jeg at det er iron jeg skal ta og plukke opp på veien nå. Så det er jo konge. Nå må vi bare vente til den her er ferdig mina. Jeg kommer ikke til å få noen siden fra det her, men jeg kommer til å vite hva som er mitt da på den her. Og nå er det like før jeg. Nå er det like før, og jeg er så spent til å se hva som er inne her nå. Jeg er så spent. Nei, vi skulle, vi skulle ta den som er over, fordi at Fredrik, du er så dum. Herregud, Fredrik, du er så dum. Jeg skulle egentlig ta den som var på toppen. For hvis det er en siste inn her, ikke sant, sånn som det var, så klarer jeg ikke å åpne den her på grunn av den blokken som står over. For det er så dum, altså, jeg er så dum. Der er vi til å gå med. Nå skal vi se hva som er en kiste. Jeg gleder meg. Og vi har et kart. Kødde, bytte jeg all den tiden for å få de jævla kart. Herregud. Ja. Yay. Fytti katta for et kart. Men nå skal jeg ta den der ironen der. Tenkte jeg skal ta og gjøre. Så da må vi grave oss ned her. Forhåpentligvis frem til at vi ikke detter ned, så ble jeg egentlig ganske happy. Her var det mye mer iron enn jeg fått stud. Hva er det? For flate, hvor mye iron det egentlig er, egentlig. Så bra, nå ble jeg glad. Nå ble jeg utrolig glad. Jeg tror ikke det er så veldig mange mineraler i den verdenen her. Jeg tror ikke det. Fy flate, hvor mye iron det her var. Dette har han laget selv, det er jeg sikker på. Det går ikke annet å finne så mye iron på en plass. Dette har han laget selv. Så absolutt, dette har han slått ut selv. Så absolutt, jeg tror ikke det er kun på det at han ikke har gjort det. Men vi ser nå i hvert fall da, vi fikk da en god del iron, og visste han der, faen altså. Unnskyld, det var ikke meningen på han. Men da har vi tatt og harvestet det der, kjempebra. Oppe i over, så springer vi tilbake. Og så kan vi egentlig ta og skjelte den på hva vi har gjort egentlig. For vi har gjort en god del. Nå skal jeg ta og samle inn alle dere ulle fra de søvnene her. Fy flate, hvor fort det vekst her, ass. Fy flate. Altså, jeg kommer til å bli rik på ull, for å si det sånn. Jeg tror jeg kommer til å ha bruk for så mye ull, egentlig. Men jeg har jo ekstremt godt bruk for det. Der. Nå må jeg laste masse babies. Her også, er det noen kua som vil pare seg, eller? Det er det. Kjempebra. Og der. Herlig. Repopulation. Det er jo utrolig kult å få da, for et XP for det her også. Kjempebra, kjempekult. Der kjente du det å bli så fett, og glede meg så mye mer til vi skulle si begynner å ta av. Det jeg skal ta og gjøre nå, før jeg tar og avslutter siste episoden her nå, jeg skal ta og lage en item frame. Men jeg skal ta og sette kortet mitt inn i. Sånn, der, da ser vi øya der, det er en chunk, så å si. Og så skal jeg ta og plaste inn alt jeg ikke trenger akkurat her nå. Sånn som det her. Kjempebra, så det blir drannet iron ore på smelting. Fordeler jeg den på to. Herlig. Og så har jeg nok mat for en god stund fremme. Men i alle fall, da tar jeg og avslutter episoden her for den gangen her. Jeg håper dere likte den lange episoden som var gangen her. Ta gjerne og vær litt aktiv i kommentarfeltet og fortell meg om hva dere syns. Så det var kjempekult om du kunne legge en like. Ta gjerne og gjør det. Ta gjerne og kommenter, og ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Og så får du ta og følge meg på Instagram og Facebook. Du får også ta og legge meg til på Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så kommer du til å gjøre det her litt enklere for deg. Hvis du ønsker det litt enklere. Så da får du ha en riktig fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i overmorgen med en ny video. Ok, ha det bra!